Jeg skjønner at det er en utfordring å skjære opp en hel kalkun. Nå skal jeg vise deg hvordan du enkelt kan gjøre det. Vi starter mens den ligger på fjølet her, og så skjærer jeg vingen. Den kan du nesten bare brekke av. Mange liker det, og det synes jeg er kjempegodt, så den legger vi hel. Så skjærer vi ned her på låret. Og bare bruker tyngdekraften. Og la den rives forsiktig ut. Her er det viktig. Akkurat der knekker vi et nydelig løst ben. Så blir den i to. En sånn en stor bit. Denne er vanskelig å skjære opp, så da tar vi og skjærer inn langs sidene. Så blir det noen som får litt store stykker, og noen som får litt mindre stykker. Sånn. Jeg liker jo best lårkjøttet. Legg tilbake skinnet. Så fester vi den over her. Store biter med lår er kjempegodt. Og så er det også skjære ned. Følge ned. Tenke at dette er faktisk bare en forvokst kylling. Akkurat samme måten. Skjære inn her. Hvis du synes det er litt varmt, så er det veldig lurt å bruke engangshandske. Nå er jo jeg kokk, så jeg tåler litt mer varme enn de fleste andre. Og så drar du den forsiktig ut. Nå ser vi at det ligger deilig stuffing her. Den graver jeg ut med en skje. Og legger en bolle ved siden av. Nå skal vi skjære opp her. Da skjærer jeg ned med god kokkekniv. 1-2 cm skiver. Ikke tenk på å lage det alt for tynt. Skjær mer eller mindre rett ned. Det er det enkleste. Så legger du kniven under. Så kan vi legge tilbake igjen der vi tok det fra. Sånn, skal vi bare løfte denne forsiktig over på fatet. Etterpå, til andre gang servering, så kan vi skjære opp dette. Det holder seg saftigere, varmere og bedre når det er helt på skroget. Tenk på mengden med kalkun. En kalkun på en 3-4 kilo, ja, det holder til en 8 mennesker. 300 gram, 400 gram per person er bra. Serverer jeg Waldorfsalat til. Jeg har tatt skyen og kokt ned til en deilig saus med litt estragon. Fløtegratten ned til poteter er kjempegodt. Vi har litt rosenkål, kokt med litt fløte. Og så har vi litt brokkoli. Brokkoli er kjempegodt, og det elsker jeg til kalkun. Velbekomme.